Hei, jeg heter Tom Erik Myrbråten. Jeg bor her på Farmen Gård i Hoff. Her driver jeg min egen klinikk i tankefeltterapi. På den videoen jeg skal presentere her, så skal jeg snakke litt om vår bevissthet og vår underbevissthet, og hvordan dette er med på å styre våre liv. Vår bevissthet representerer vår fornuft, mens vår underbevissthet handler om det vi føler. Gjennom en økt forståelse av hvordan vi styres av disse to delene av hjernen, vil vi lettere kunne forstå både oss selv og andre bedre. Vi vil være i stand til å ta bedre styring over våre liv og samhandle bedre med andre mennesker. Dette vil igjen føre til at vi når lengre i livet og være bedre i stand til å nå de mål vi setter oss. Ifølge enkelte forskere så styres faktisk hele 95% av våre liv av vår underbevissthet, mens bare 5% styres av bevisstheten. Tenk på bare på alle de valgene vi tar, hvor fornuften sier én ting og følelsene noe annet. Dersom følelsene er forholdsvis sterke, så må som regel fornuften vike. Ikke minst i forhold til spising, drikking, røyking, trening og så videre. I denne videoen skal jeg vise noen eksempler på forskjellen mellom de to delene av hjernen og hva de representerer. Den bevisste hjerne. Den bevisste delen av vår hjerne ligger hovedsakelig i pannelappen og fremre del av hodet og kalles prefrontal cortex. Den er smart og logisk, men langsom. Vi kjenner jo alle til at når vi skal finne en riktig smart løsning eller gjøre et viktig valg, så trenger vi litt tid til å tenke oss om. Denne delen av hjernen er ikke utviklet fra fødselen, men starter å utvikles rundt 5-6 års alderen. Det er her i denne delen av hjernen vår identitet og sjel befinner seg, nemlig selve jeget. Her ligger også vår kreativitet og evne til å løse vanskelige og krevende oppgaver som vi står ovenfor. Denne delen av hjernen står også for våre ønsker, behov og ambisjoner. Vår evne til å tenke positivt ligger også her i vår bevissthet. Den underbevisste hjerne. Vår underbevisste del av hjernen holder til i mellomhjernen eller amygdala. Etter min mening er dette den mest interessante og spennende delen av hjernen. Det er nemlig den som styrer mesteparten av våre handlinger og atferdsmønster. Her ligger både vår hukommelse og våre følelser lagret. Underbevisstheten er ikke spesielt smart, men den er veldig rask. Tenk på hvor raskt våre ben reagerer dersom det kommer noe ut i veien når vi kjører bil. Både kløtsj og brems er inne før vi har rukket å tenke på det. Noen har kanskje også opplevd å ha åpnet en skapdør i et overskap hvor noe falt ut i det vi åpnet døren. Ofte rekker vi å ta dette imot før det ramler i benken eller på gulvet. Underbevisstheten oppfatter også utrolig raskt. Et eksempel på dette er at om man med jevne mellomrom klipper inn et enkeltbilde av en colaflaske i en kinofilm, vil mange få lyst på cola etter filmen. Om filmen vises med 72 bilder per sekund, er det ikke mulig for vår bevissthet å se dette. Men vår underbevissthet klarer faktisk å fange det opp. Denne delen av hjernen fungerer som et opptaks- og avspillingsmekanisme. Den står konstant på opptak fra vi blir født, og tar opp og lagrer alt vi opplever og erfarer. Etter hvert dannes det diverse erfaringsmønstre i hjernen,
som i sin tur avspilles etter hvert som behovet melder seg. Hovedhensikten er å skaffe mest mulig erfaring og overlevingsstrategier så tidlig som mulig i livet, og dermed være i stand til å overleve eventuelle fremtidige farer. Dersom vår underbevissthet på et eller annet tidspunkt senere i livet oppfatter en farlig situasjon på bakgrunn av tidligere erfaringer, skrur den automatisk på vår medfødte stressrespons. Denne stressresponsen har hovedsakelig tre metoder den bruker, og det er flukt, kamp eller frys. Underbevisstheten styrer også alle våre innarbeidede vaner og innlærte ferdigheter. Når en vane eller ferdighet først har blitt innøvet i underbevisstheten, så går dette mer eller mindre på autopilot. Når vi for eksempel sykler eller kjører bil, trenger vi ikke å tenke på hvordan vi kjører. Våre bevisste tanker kan godt være et helt annet sted, eller vi kan gjerne snakke med noen mens vi kjører. Det samme er det med mesteparten av det vi foretar oss til daglig. Fra vi står opp om morgenen, alle ritualene i hjemmet og på jobben. De fleste innarbeidede vaner og tankemønster kan overstyres av vår bevissthet. Problemet er bare det at vi klarer ikke å være til stede i vår bevissthet hele tiden. Så derfor faller vi fort tilbake til det gamle mønstret etter en viss tid. Et eksempel er at man har vært på kurs eller lest en bok om positiv tenkning, og blir veldig oppmuntret til å endre enkelte negative vaner eller holdninger, så erfarer de fleste at dette fungerer veldig bra i noen dager. Etter kort tid derimot, så er vi tilbake i våre vanlige mønster, og underbevisstheten styrer etter de innlærte vanene. I underbevisstheten ligger også våre instinkter, erfaringer og indirekte læring. På bakgrunn av denne forståelsen av hvordan vår hjerne styrer oss, er det innlysende at det er underbevisstheten vi bør henvende oss til, dersom det er noe vi ønsker å endre. Når noen mener at psykiske plager skyldes at vi tenker feil, så mener vi at det ikke handler om tanker, men om følelser. Dersom det er ting du ønsker å utrette i livet, men ikke får til, så er det som regel noe som ligger i vår programmering i underbevisstheten og hindrer oss. Tankefeltterapi er en effektiv metode til å regulere vonde følelser og gamle traumer. Andre metoder innenfor energipsykologi kan også påvirke og endre underbevisstheten i hva den tror på. På bakgrunn av denne forståelsen av hvordan vår hjerne styres, er det innlysende at det er underbevisstheten vi bør henvende oss til, dersom det er noe vi ønsker å endre. Dersom du føler behov for hjelp til å gjøre noen endringer i livet ditt, så er det bare å ta kontakt med Farmen Tankefeltterapi. All kontaktinformasjon finner du på slutten av filmen. Hjertelig velkommen!